Og så er det alltid noen akademikere som ringer meg foran og sier jeg tror jeg skal høre til som snakker finansdepartementet eller noe hos oss. Og sier, det du må legge vekt på at man ikke har lov til å investere i Norge. Og så for det at en grunn til at vi tenker sånn rent finansielt, det at vi har allerede så mye Norge-risiko, så det liksom det samme som bort fra olje, men også bort fra Norge, det diversifiseringsargumentet. Men jeg tror, i hvert fall det de som sitter på en, hva skal jeg si, ikke har like gode offentlige institusjoner som oss, men fremdeles har gode institusjoner, og jeg tror det viktig å lære, ikke sant, å tenke på. Det at man da sier at da blir det veldig mye vanskeligere å unngå, om ikke direkte korrupsjon, så i alle fall type politisk spill som på grensene til korrupsjon. Og at folk kan berike seg på vei. Sånn, skal man da investere i en bedrift, ikke sant, hvilke kriterier, hvis det veldig mye penger, den type, at det veldig nyttig med at man har disse vanntette skottene. Altså at man heller sier at vi heller sørger for at vi har at politikernes ansvar ellers må være å sørge for at det et godt klima for investeringer eller risikovillige investeringer i Norge. I hvert fall så jeg tror det de tre For det som har gjort oljefondet veldig aktuelt, det jo på en måte det at hvis ikke du har vært så interessert i det fra et økonomisk synspunkt med en Yngve Slyngstad som gikk kanskje litt rolig i gangen og gjorde en utrolig god jobb, så har vi jo fått en ganske stor debatt når Nicolai Tangen kommer inn, og det handler jo veldig lite om hans kompetanse, for åpenbart det han har skapt er jo helt enormt, og på en måte hans evne til å lage portefølje og skape avkastning har vært fenomenal, så det handler om, og så som jeg tolker deg og flere, så handler det mer om strukturen, og på en måte, så som du sa, litt grunnen til at du forlot oljefondet var jo for at du så at her var det egentlig akademia som kunne svare på de viktigste spørsmålene, som kanskje ikke handler om, skal du eie den aksjen kontra den aksjen på børsen i USA, men det handler kanskje litt mer om hvordan fondet innrettet og strukturen bak det, så for de som bare skal forstå det her, så når man stiller spørsmålstegn med Nicolai Tangen, så handler det ingenting om hans CV eller det han kan, men rett og slett strukturen i oljefondet og hvordan det burde forvaltes fremover, hvis jeg forstår det riktig da. Ja, sånn at, jeg er helt enig. Veldig, veldig god poeng, Kristoffer. Sånn at, for det jo ingen tvil om at Nicolai Tangen en fenomenalt imponerende mann, altså både det han da har fått til med AKO Capital, men også i og for seg de andre interessene han har, som for eksempel, det kan ikke jeg mye om, men i alle fall, de som mener har grei på det, mener at han også en veldig god kunstsamler, for eksempel. Altså, og pannekakelager, for det nevnte han vel selv. Ja, du har aldri dyktere enn den siste pannekaken, som veldig godt poeng. Men i og med at jeg har skrevet dette sånn at, den analogien som jeg egentlig brukte, for da var det noen som sa noe sånt som at Nicolai Tangen var som om liksom, noen skulle bli diskvalifisert fra hopplandslaget fordi at de hoppet for langt på ski. Og vi sier at, nei, det er en fullstendig gal analogi, for dette er en helt annen type virksomhet enn den virksomhet, altså det han gjorde i AKO, enn det oljefondet er. Og det er ikke, hva skal jeg si, at det ene bedre eller dårligere enn det andre, AKO var best på det de gjorde, for det de gjorde. Oljefondet veldig godt satt sammen, men da det også en helt annen investeringsstrategi, så kom tilbake til analogien med hopp, så var vi litt sikkert at dette blir nærmest som å si at vi skulle ta opp Jakob Ingebrigtsen på hopplandslaget fordi han god i sport. Så det mulig at Nicolai Tangen akkurat beste mann for å gjøre dette, men det enkelte av oss har etterlyst faktisk at fra Norges Bank, som da ser ut til å ha vært veldig fornøyd med å gå ut i media og snakke om hvorfor de da ikke bare kan komme og fortelle. Si, forvaltningsstrategien har vært sånn og sånn. Dette suksesskriteriene. Dette derfor Nicolai Tangen rette mann. For det går litt tilbake, for to poeng. En liksom at fondet for alle praktiske formål et indeksfond. Man kan godt si at man gjør en hel masse internt, men det som kommer ut på slutten, det omtrent indeks. Så du sier lave kostnader, det flere viktige poenger med det, eller? Jeg vil jo
Det synes jeg, dette tror jeg kanskje Norge på noe av sitt aller beste. Nei, men så er det mulig at jeg leser disse, så her, man kommer jo alltid, man leser jo alltid ting med sine egne briller. Det jeg mener. Man leser noe av de første, sånn, på slutten av 90-tallet. Norsk byråkrati på sitt beste. Og så, man leser det, og så virker det ganske som disse her, og de er jo, ok, jeg fra Hansøkskolen, du studerte i Tromsø, sant? Men det er veldig mange blindernøkonomer, det var det mange. Og så får du litt inntrykk at her er det veldig flinke blindernøkonomer som ikke kan noe finans. Men så når man sier at du ikke har en aksjeportefølje, da var det jo, hvordan var det? Noen som argumenterte for at dette burde vi gi til rike norske familier, fordi de hadde jo erfaring med å få alt til kapital. Vi burde gi et norske meglerhus som kunne sitte og plukke aksjer, eller det var vel også en profilert næringslivsleder som sa at vi burde kjøpe Morgan Stanley. Jeg husker ikke, det kan være at det var Goldman. Jeg tror det var. Men i alle fall, deres ryggmarksrefleks er i stedet for, dette kan vi ikke om, men la oss gå til lærebøkene, og så er det nærmest det jeg har lest. Det er nærmest sånn at da går man gjennom systematisk hvordan, ikke sant? Og poenget da er at den gang, var, vi skriver i og for seg ikke indeksforvaltning, men alt blir rigget opp nærmest til indeksforvaltning. Sånn at det, men den gang så var det en ganske ny tanke, det fantes knapt noen andre indeksfond i Norge. Så da tok de egentlig, de var virkelig foran kurven. I dag så er det jo indeksfond, er jo det plutselig, de siste var det 5 årene, så har man liksom fått øynene opp for det fra alle norske forbrukere. Mens her satt vi faktisk opp dette offentlige fondet lenge før, som for alle praktiske formål som en indeksfond. Så det er en del også denne suksesskriteriet og investeringsbeslutning, eller og hvorfor er dette her så genialt? En er liksom alle de samme argumentene som gjelder for indeksforvaltning for deg og meg. Hva betyr konkurranseutsatte markeder? Det andre jeg tror er ekstremt viktig er at type hva slags aktivitet tror vi en offentlig institusjon er veldig god på? Og type den type altså, jeg tror veldig få vil si at det vil være en god idé å sette opp et offentlig hedgefond. Altså, det er en type aktivitet, ikke sant? Offentlig virksomhet ikke har noe spesielt gode forutsetninger for greier, men den type teknisk gjennomføring av sånn som for at indeksforvaltning er jo mye større, altså ekstremt krevende, ekstremt flinke folk i NBIM som sitter og får dette til. Men det er en type teknisk øvelse som likevel antagelig en offentlig institusjon har bedre forutsetninger ikke sant, for, ikke sant? Og som de også da faktisk har vist, altså dette er ikke bare det vi kunne si, vi vil tro at de har gode forutsetninger for å gjøre, og de har faktisk levert. Men, og så er det tredje argumentet for, hva skal jeg si, hvorfor indeksforvaltning kanskje er fornuftig, sånn, i tillegg til de samme argumentene som gjelder for deg, meg og foreldrene våre. Og liksom hva er en offentlig institusjon? Så er det at det er skalafordeler. For at nå er fondet, som du nevnte innledningsvis, så enormt stort. Da må vi nærmest tenke på hva slags investeringsstrategier har, og de kan ta mens aksjeinvestering, så du plukker aksjer, så blir det egentlig faktisk enda vanskeligere jo mer penger. Så må du egentlig bruke mer penger på hver penge, den siste krona du jager. Mens med indeksforvaltning så er det store faste kostnader og veldig lave marginale kostnader eller grensekostnader, slik at det er enorme stordriftsfordeler, så det er det siste argumentet for hvorfor dette er så, har vært og er så bra.